Radiomastene på Tryvasshøgda har fått en tvillingbror opp til seg, som formidlet den første fjernsynssendingen her i landet. Mastefolkene heiste fjernsynsantennen 110 meter opp i været. På Ekertorvet samlet flere tusen mennesker seg foran den fjernsynsmottakeren Aftenposten hadde satt opp. Spenningen var til å ta og føle på hos publikum i alle aldre, ettersom minuttene gikk, og det bare var streker å se på mottakerskjermen. I det improviserte studio på Tryvasshøgda satt de medvirkende. Fjernsynslederen, ingeniør Rytter, annonserte først programmet. På Ekertorvet tråkket man hverandre på tærne. Men kringkastingssjef Postevold bremset på begeistringen da han sa at vi måtte vente minst 4-5 år på regulære fjernsynssendinger. Jens Gundersen sørget for underholdningen, og bare nå de 5 årene kan gå riktig, riktig fort.